Hei, jeg heter Thomas, og jeg skal lage en orklandssalat. Den vil inneholde litt hannstør, som en sennepssaus som laget på honning fra Forskilsjær gård. Det veldig spekepølse fra Steindalen gård. To forskjellige oster fra Orkland hysteri, både stekeosten og høvdingsverje. Noen fantastiske grønnsaker og skudd fra Permalin gård. Og egg fra Storkvikne gård. Vi skal lage et posjert egg, eller sånn jukseposjert egg, et lite tips her. Vi starter med gladpakk og olje. Jeg bruker ramsøkolje, men her er veldig valgfritt. Klekk egget opp i gladpakken og knyt igjen, og trekk i vann rett under kokepunktet i 6-7 minutter. Så skal vi kjøre et triks her. Vi skal både steke ost og lage rutonga samtidig. Begynner med nøytral olje, og begynner med å stekeosten fra Orkland Lysteri. Jeg bruker grillpanne, men her er det absolutt ikke nødvendig. Samtidig som osten stekes, så kutter vi opp litt linbrød fra linbakst, som både får bisprød, og så får de også litt smak fra osten som stekes i samme panne. Osten stekes ca. 2-3 minutter på hver side, til den blir sprød og krispy. Så er det samtidig viktig å være litt effektiv, så mens både krutongene og brødet stekes, så kutter vi litt grønnsaker klart til salaten. Her har jeg valgt å bruke på litt asparges, litt agurk, reddika, rabarber. Her er det selvfølgelig helt valgfritt, det kun til inspirasjon. Vi bruker her noe som kalles mandolin for å få tynne skiver reddik. Det er absolutt ikke nødvendig, det funker med kniv også. Men litt tips her, vi legger alltid salater og urter i isvann sammen med reddikene. I hvert fall 10 minutter, gjerne stå noen timer i kjøleskapet for å få ekstra sprø og deilig salat. Vi bruker en salatsentrifuge for å få ut all ekstra vann ut av salaten. Da har vi kommet frem til spekepølser fra Steindalen gård med ost, som vi kutter opp i skiver eller terninger, alt etter hva du selv ønsker. Så er det bare fortsatt oppkuttingen til salaten. Her har vi stekeosten fra Orkland Lysteri. Krutongene er klar. Nå er vi klar til å begynne anretningen. Da bruker vi den fantastiske salatdressingen fra Forskilsjær gård, som lager på sennep og honning. Vend opp med alle salater, urter og grønnsaker som du selv ønsker. Topp med alle grønnsaker som jeg har kuttet. Vend gjerne opp tomatene sammen med litt eddik og olje for å få litt ekstra smak i salaten. I et lite snitt i posen med eggene, så får du til å ta ut egget helt. Og her, vips, så har vi et lite jukseporsjert egg som ikke er så skummelt som skulle ha gjort det i en kjelle med eddik. Deretter så er det bare å fortsette å toppe med alle deilige tingene vi har tilberedt. Her er stekeosten fra Orkland Lysteri. Nå kommer krutongene på bordet. Topp med valgfri urter. Her har vi det som er sesong. Salvie, gressløk, ramsløk. Og til slutt litt reve og høvdingsverje fra Orkland Lysteri. Velbekomme.